Velkommen til Live fra Bergen. Ja, vi er så glad for å være her i studio igjen, og håper du vil være med oss den neste timen. Vi har planlagt en flott sending for deg, og så har vi en gjest som er på vei til studio. Ja, Per Arne Gjerde heter han. Han leder Kristent Fellesskap, som er en menighet her i byen. I tillegg så skal vi en liten tur innom Sandnes. Det er riktig. Vi har besøkt Klippen Sandnes sitt utadrettede arbeid i byen. Og så skjer det ting i politikken, og det er vi nødt til å snakke litt om. Det er riktig. Og så skal vi som alltid ha Guds ord til slutt. Så vi håper du sitter klar. For nå begynner vi faktisk. I helgen så var det KrF sitt landsmøte, og det gikk ganske rolig for seg, Bjarte. Ja, de har ingenting å krangle om lenger, virker det som. For nå er det samling i bånd for KrF. Jeg tror grunnen til at det er så rolig og det er så stor enighet er at partiet er i en alvorlig situasjon. Det er noe mer sannsynlig at de kommer under sperregrensen enn over, hvis man skal legge meningsmålingene til grunn. Og det gjør at fokus er på å bygge laget sammen og skape felles utspill og enighet fremfor å kive om politiske spørsmål. Og det er jo mange partier som har den strategien i et valgkampår, så det er ikke så spesielt, men jeg synes det er påfallende. Og jeg tror sikkert også det er fornuftig, for nå er det jo sånn for KrF at det er et være eller ikke være langt på vei. Men de har gjort mange interessante politiske vedtak. Når KrF hadde sin storhetstid oppslutningsmessig, så var jo det fra 97 til 2005. Og da var jo det fordi at partiet klarte å tiltrekke seg familier, unge mennesker som ikke nødvendigvis var kristne, men som støttet kontantstøtten og hadde syn for dette med at det var familien i sin tur. Og det kommer til stadighet opp igjen i KrF, at der er en nisje som partiet må satse på. Så da har de altså foreslått en ekstra ferieuke for alle med små barn. Ja, det var helt nydelig. Ja, og så har de foreslått makspris i barnehage og SFO, altså at ingen familier skal måtte betale mer enn 7000 kroner til sammen for de tjenestene. Og det vil jo kunne merkes på lommeboken for en del. Ja, og det gjaldt uansett hvor mange barn familien hadde. Ja, det er også et innlegg i denne debatten om at vi trenger flere barn, sånn at det ikke skal straffe seg økonomisk å få en stor familie, men at det er noe som er bra for samfunnet. Så det er nok en del av det også. Så har de gått inn for en tredeling av permisjon i forbindelse med fødsel, og da gir det litt større fleksibilitet for foreldrene og familiene. Og så har de også bestemt seg for at skolen skal ikke være en ideologisk kamparena. Lykke til, sier jeg da. For det har det virkelig vært de siste årene, og alltid til alle tider. Selvfølgelig kampen om barnas sinn og tanke. Den er sentral for veldig mange ideologier. Men det har jo vært en slagmark, nærmest særlig under Pride-flagget, for skolebarna de siste 10-15 årene. Så det er et godt vedtak. Det er det, og det blir spennende å se hvordan når KrF legger seg på disse, altså lender seg innover mot familiene, om det er hva utslag det kommer til å få når valget nærmer seg. Ja, altså det er jo sånn for KrF at der er jo et beviselig potensiale der, ettersom partiet har vært der før. Så det er jo ingenting til hinder for at KrF kan plutselig ha 10% eller 15% hvis de opplever noe av det de gjorde i 97. Og i 2001, nemlig at de får en bølge, eller får vind i ryggen på noen saker som har en bred appell. Det har vi sett i Sverige for eksempel, der de kristendemokraterne i Sverige var jo nesten avgått ved døden. Og så klarte Ebba Busch å blåse liv i det med eldreomsorg, som er en sak som veldig mange er opptatt av. Ja, og jeg tenker jo at i forhold til det med den ekstra ferieuken som de foreslår for barnefamilier, så er jo det egentlig ganske logisk. Fordi at når foreldrene har så mange uker hver, så går det regnestykket ikke opp. Så hvor skal barna være i mellomtid? Det er ikke alle som har besteforeldre som kan stille opp.
Helt klart. Og så er det selvfølgelig alltid et spørsmål, hvordan skal dette finansieres? Og der har nok KrF tatt veldig god tid på dette landsmøtet. De har veldig mange kostbare vedtak hvis de skulle settes ut i livet. Men hva gjør man ikke i en vanskelig situasjon for å tiltrekke seg litt oppmerksomhet og litt velgere? Og så får vi se hva som blir realisme av. Først må de komme over sperregrensen for i det hele tatt få gjort noe med disse gode forslagene. Ja. Tror du at SV sitt abortvedtak kan hjelpe eller ja, heie KrF-ene fremover? Ja, det er jo ting som tyder på det. Nå kom det en meningsmåling i TV2 forleden, som ga de 4,5%. Og det er jo ikke noe høyt resultat, hverken historisk eller for den saks skyld sammenlignet med andre partier. Men det er jo et lite glimt av håp for KrF, for de har hatt veldig mange målinger på 3-tallet. Så, og da er jo naturlig å se seg om etter forklaringsmodeller på hvorfor KrF plutselig nå har fått et lite løft etter landsmøte. Mange partier som får en landsmøteeffekt. Men det er klart, det som SV har foreslått med abort, fri abort frem til uke 22, det tror jeg har opprørt veldig mange. Og jeg tror kanskje det kan være en del av forklaringen. Og så er det jo alltid sånn med enkeltmålinger at man må vente på at det kommer en ny som kan bekrefte det, og den kom i kveld. Ja. Aftenposten ga de 4,2%. Heller ikke noe høyt tall, men igjen en måling over sperregrensen. Så det kan jo være at KrF har fått litt oppdrift, fordi at denne veldig, veldig ytterliggående politikken kommer nå opp fra SV, og at det ikke er noe fjernt, men faktisk noe som kan bli politikk i neste periode. Og det er nok en realitet som jeg tror mange vil ta inn over seg. Ellers, hvis vi skal snakke litt mer om den meningsmålingen, så er det jo sånn at, vi har snakket om det før på programmet, at hvis Erna Solberg skal fortsette som statsminister, mot alle odds, og bli valgt nok en gang, så er vi avhengige av at KrF og Venstre kommer over sperregrensen begge to, fordi at denne sperregrensematematikken har så stor betydning, og at Rødt og MDG kommer under. Og så har dette skjedd på denne målingen, bortsett fra Rødt er fortsatt over sperregrensen, men likevel, og fortsatt er det veldig, veldig langt frem til et borgerlig flertall. Forklaringen er jo at Høyre går tilbake, og Jonas Gahr Støre og Arbeiderpartiet går frem, sånn at selv i det som kan være et godt scenario, så er veien fortsatt lang frem til at Erna Solberg skal få fortsette. Ja, så hva scenarioer ser du for deg etter 13. september? Det mest sannsynlige er at vi får en ny rød-grønn regjering, à la Daniel Stoltenberg gikk inn i 2005, med Senterpartiet, SV og Arbeiderpartiet. Og så er det et scenario som er ganske dramatisk, og det er at de partiene blir avhengige av Rødt og eller MDG. Da er det altså enten kommunister eller miljøfanatikere som sitter med tungen på vektskålen i Stortinget. Det tror ikke noen av de partiene vil. Og aller minst Senterpartiet, som står langt unna de partiene. Så det kan være et scenario, men så har jo da åpnet seg et nytt scenario som stadig flere begynner å snakke om, og det er at disse partiene ikke kommer til enighet, men at Arbeiderpartiet, Senterpartiet og KrF kan danne flertall uten noen andre partier, og det er bare ett mandat unna på denne målingen. I så fall så vil jo KrF, som akkurat har sagt, hatt en opprivende strid der de har sagt nei til å sitte i regjering med Arbeiderpartiet, eller til å avsette Erna for å inngå samarbeid med Arbeiderpartiet, kan jo komme i en situasjon der de kan, ved å gå inn i en regjering med Senterpartiet og Arbeiderpartiet, kan stanse SV og MDG og Rødt fra å få innflytelse. Og det er jo et veldig interessant scenario. Det er jo ikke en politikk, altså KrF ønsker jo ikke å dra seg mot Venstre, noen i partiet gjør det, men det er jo da et spørsmål, skal man dra politikken mot sentrum? Skal man bruke den posisjonen man har fått til å gjøre det, og stenge ut det ytre venstre? Eller skal man gå i opposisjon og se hva de andre steller i stand av problemer, og tenke på hva som kan skje ved neste valg? Det blir en interessant diskusjon. Jeg har jo alltid vært tydelig på dette programmet, Linn, om at jeg mener KrF må være på ikke-sosialistisk side. Mm. Men denne situasjonen vil kunne rettferdiggjøre, hvis den politiske plattformen er god, et sånt regjeringssamarbeid med Arbeiderpartiet, hvis det kan stenge
SV og MDG og Rødt ute, og i det hele tatt demme opp for ytre venstre. Så, men da skal veldig mye klaffe. Ja. Så det er veldig mange scenarier. Det er litt risky også. Ja, det er definitivt. Det er ikke sikkert det vil bli bra for KrF, og den politiske plattformen må selvfølgelig få bestemme. Ja, sant. Men Bjarte, du har vært ute og reist. Ja, det stemmer. Vi må prøve, selv om det er korona, og komme oss rundt og treffe folk. Så jeg har vært i Sandnes. Der har jeg møtt Maria Vestersjø, som er koordinator i noe som heter Hjerte for Sandnes. Og det er altså Klippen Sandnes, som er pinsemenigheten der i byen, sitt utadrettede arbeid. Så jeg har snakket litt med Maria. Se bare her. Hjerte for Sandnes, hva er det for noe? Hjerte for Sandnes, det er Klippen Sandnes sitt utstrakte arbeid for byen Sandnes og omegn. Og vi ønsker å bety noe for de som har det vanskelig. Spesielt nå i korona så har vi merket veldig mange som kommer til oss og trenger hjelp til aktivisering, til et meningsfullt dagtilbud. De trenger hjelp til mat og klær og helt grunnleggende behov som mennesker har. Så det har vi virkelig sett om vi har hatt en funksjon nå rundt korona med. Og så ønsker vi jo å knytte kontakter mellom mennesker og skape fellesskap, sånn at ensomheten synker. Og folk kan kjenne at de er viktige og verdifulle. Og det er jo Guds kjærlighet da, som har drevet oss til å gjøre dette. Sånn at vi kan være hans sitt hjerte ute i byen. Det er det som er hjertet for Sandnes da. Ja. Hvilke typer aktiviteter er det som skjer i regi av Hjertet for Sandnes? Vi har to typer. Det er de litt mer uformelle, som er litt sånn frivillige, hvor folk kommer og deltar litt som de kjenner for. Og det er hobbygruppe, det er pakking av matposer til vanskeligstilte, det kan være nettverkstreff og sånne ting. Og så har vi også arbeidstrening, og det er et samarbeid med NAV. Så der kommer mennesker som har vanskelig for å komme inn på det ordinære arbeidsmarkedet. De gjennom NAV får en plass hos oss, enten på timer eller dager, og så får de et meningsfullt arbeid og kan bety noe for andre. Og det ser vi jo gir en veldig god effekt da, når de kan bruke sine ressurser med enn de er små, for å bety noe for andre i byen og bidra til at andre får det bedre. Dette er ikke bare noe som folk i menigheten er opptatt av, det har fått en posisjon i byen. Fortell om støtten og interessen rundt. Ja, det er veldig flott å se at næringslivet har hengt seg på. Og det var nettopp derfor vi skilte det ut som en egen organisasjon, hvor vi ønsker å invitere enkeltpersoner, næringsliv og bedrifter. Og ikke minst så har jo Sandnes Ulf, byens fotballag, da, hevet seg på. Og i fjorårets sesong så ble vi hovedsponsor med stort trykk på fremsida, og det var veldig kjekt. Det er kjekt å se at fotballaget vårt ikke bare driver med idrett, men bryr seg om folk. Og ville bidra, så spillerne var med og delte ut matposer og snakket med folk og viste hjertevarme for folk i byen vår. Sandnes er en by som har vokst veldig. Hvilke type vanskeligheter og hvilke type nød er det som finnes i en sånn by som Sandnes? Det er veldig variert. Det er en god del innvandrere som trenger selvfølgelig økonomisk og sosial hjelp med nettverk. Og så er det ganske mange enslige forsørgere. Mødre og fedre som sliter med å få endene til å møtes. Og som synes det er flaut og vanskelig når barna ikke kan gå i bursdag, for de har ikke den ekstra 50-lappen for å bringe gave. Og så er det jo selvfølgelig mange som er arbeidsledige nå da, med korona, som sitter hjemme og som både blir isolert, men også kjenner det økonomisk at det er tøft å leve nå, og stadig over lang tid kjenner den smerten på at ikke strekke til. Så det er veldig variert. Mitt hjerte har jo spesielt vært barnefamilie og da. Å hjelpe de ungene som vokser opp i familier hvor det er trang økonomi. Så vi har leir på sommeren, som er et samarbeid med ungdom i oppdrag. Vi har helgeturer, vi har fått sponset en liten buss, så vi kan kjøre rundt med barnefamilier og gi dem en fin helgeopplevelse. Og det betyr enormt mye å se gleden i øynene, at de har noe å fortelle når de kommer på skolen på mandagen. Vi har vært på tur i helgen, eller vi har vært på leir i ferien. Så det, for mange kristne er det en tradisjon med leir, men det er utrolig mange som ikke vet hva leir er. Og det å delta i kjøkkentjeneste og vasketjeneste og gjøre fellesoppgaver, det er ikke mange som vet. Så det har vi fått spre litt rundt oss med, og mange synes det er veldig, veldig kjekt. Hva betyr det for menigheten å ha et sånt arbeid? Jeg tror de blir stolte at de mange henger seg på og synes at dette er viktig. Og en blir jo litt mindre navlebeskuende da, når en kan vende øynene utover.
Og det, det kjenner vi at det godt, for vi, vi har diskutert tapet og gardiner nok. Nå skal vi bry oss om de der ute som trenger oss, og som trenger det vi har fått av kjærlighet og godhet fra Gud, som vi kan gi videre. Så det, jeg tror de blir stolte av det vi holder på med. Det var helt nydelig. Vi skulle hatt sånt arbeid i alle byer i landet vårt, synes jeg. Ja. Men Bjarte, vi har tidligere snakket om hatpratloven på programmet, og nå har rett og slett en finsk politiker blitt tiltalt for brudd på hatpratloven. Ja, det er jo sånn at under Pride-fanen så blir det jo innført sånne lover som skal beskytte folk mot forhånelse eller ringeakt, så det står i den norske paragraf 185. Og det høres jo veldig fint ut, men det er jo sånn som kan brukes til å sette kristne i underdomstolene. Og det har skjedd i Sverige, det skjedde med Åke Gren tidlig på 2000-tallet. Og nå har det altså skjedd i Finland med en dame som heter Päivi Räsänen. Og hun er ingen hvem som helst. Hun har vært statsråd. Hun har vært partileder for Kristdemokraterna i Finland. Hun har blitt anmeldt blant annet for å ha skrevet et bibelvers i respons til en pågående politisk debatt om Pride. Og nå er hun ikke bare anmeldt og siktet, men hun er altså tiltalt og må altså møte i retten og forsvare seg. Så det blir jo en prøvestein på hvordan det står til i Finland. Men det er klart, vi kjenner jo at dette her angår oss også, fordi at det blir trangt i Skandinavia, og det har jo en tendens til å smitte, og vi er, står jo midt oppi det for all del allerede i Norge. Men det er virkelig en sak å følge med på. Päivi har fått oppmerksomhet internasjonalt fra noen som heter Alliance Defending Freedom, som er en organisasjon med advokater som jobber frivillig for å hjelpe folk som kommer i denne type problemer. Og deres blikk er stadig mer vent mot Europa. Päivi Räsänen kommer til Oslo Symposium i august og forteller sin historie om hvordan hun vil gjøre noe så enkelt som å lese Bibelen, den boken som hele Finland er bygget på og som flagget deres vitner om, og likevel altså kan ende opp i fengsel fra statsråd, fra riksdagen til fengsel for å lese Guds ord. Så det blir spennende å følge med på, og ikke minst noe å få med seg på Oslo Symposium. Ja, det er helt sant. Og det er jo for hver, hun har hatt tre uttalelser, og for hver uttalelse så kan hun få 2 års fengselsstraff. Ja, dette er nesten utrolig, men det er virkeligheten som nærmer seg, og nærmer seg Norge også. Og vi fikk jo hatpratlovinnskjerpelser i fjor, paragraf 185, som nå sier at det er forbudt å vise ringeakt mot noens kjønnsuttrykk. Hva noe enn det betyr, det er det jo domstolene som avgjør, men vi kan få en Päivi Räsänen i Norge også. Helt sant. Ja. I morgen, Linn, så er det onsdag, og det betyr nytt podcast-slipp. Vi slipper jo podcast hver onsdag, du og Kjell Martin, annen onsdag, og så har vi Oslo Symposium-podcast annen hver onsdag, og i morgen er det deres tur. Det er det, og vi fortsetter med Nehemja. Nehemja er helt rå. Det er utrolig dype kilder, og han er en, han var en helt fantastisk leder som vi kan lære så utrolig mye av for vår egne liv. Og det er det podcasten handler om. Vi prøver å grave i livene til de folkene vi finner i Bibelen, og finne ut hvordan kan vi utvikle oss selv når vi, ja, på den veien der vi er i livene våre, i troen vår. Her kan du se et lite glimt av morgendagens episode. I den tiden, i løpet av de 70 årene, så er det noe egentlig litt sånn her, det er litt sånn, det er litt sånn voldsomt det som skjer. For, det er faktisk helt vilt det som skjer, ja, for det har konsekvenser helt inn i dag. Ja, det har det. Ja. For i løpet av de 70 årene så oppstod buddhismen, mens Israels folke var i eksil. Ja. Buddhismen, hinduismen, jainismen og konfusismen. Ja. De oppstod i løpet av de 70 årene. Så når Israels folke mistet fotfesten, når det ikke var noen offringer, når ikke det var noen tilbedelse, når ikke det var et religiøst liv, som er noen som tilbar Gud, den allmektige, på det stedet, så ga det rom for noe annet til å blomstre opp. Og i vårt, på en måte, i vår verden,
så på en måte så ser jeg på en måte den sammenligningen med tilbedelsen og gudstjenestelivet I den lokale menigheten, hvor utrolig viktig det å samles hver eneste søndag. Det akkurat som Gud bruker menigheten og den lille lokale forsamlingen til å på en måte holde store krefter I sjakk. Ja. For å på en måte for å hindre at ting bare får lov til å strømme over. Men med en gang vi mister fotfestet vårt, men om vi mister troen vår, når Jesus blir på en måte degradert til en historisk person, når viktige ting I den kristne arven og kristne tradisjonen bare blir dyttet under teppet som ikke verdifullt lenger, så mister vi fotfeste, og det gir rom for andre ting. Ja, og dette, folkens, hele grunnen til at vi skal gå på gudstjeneste og ikke holde oss vekke når menigheten samles, fordi at det har en enorm effekt der vi bor. Det mye å lære for menighetsliv og hverdagsliv og for familieliv, ekteskap I Bibelen. Så dette gøy. Vi blant konger og røvere. Det alle slags rare mennesker I Bibelen vi kan lære noe av. Men Linn, hvis man vil se denne podcasten, eller høre, hvordan skal man finne ut av det? Da må du gå der du finner din vanlige podcast, og hvis du ikke har noe sted du finner podcaster, så finner du den på idag.no. Og der kan du se det .no. Og der kan du se den også som en film. Og I morgen så lanseres den klokken 20.30. Så det må du være obs på. I morgen altså, klokken 20.30, slippes podcasten på idag.no, eller der du hører på podcast. Og så må ikke du sitte klar klokken 20.30, den jo selvfølgelig alltid tilgjengelig der med et tastetrykk. Så det veldig bra. Men nå, Linn, skal jeg flytte meg, for nå skal vi få din faste spalte. Godt sagt. Du stresset? Noen ganger hvile det mest produktive du kan gjøre. Det skrev forfatteren Mark Black. En person med en full kalender assosierer vi I Vesten med et effektivt menneske. Vi tenker at jo mer tettpakket en persons timeplan jo mer får et menneske gjort. Det må jo være bra. Eller? Noen mennesker lesser ned sin hverdag med gjøremål og avtaler, og stresset de kjenner virkelig reelt. De gir seg ikke tid til å stanse opp for å hvile. De steller ikke så godt med seg selv, og ville hatt godt av å plassere en hviledag inn I kalenderen. Andre igjen formidler stress. De gjør det for å fremstå som en viktig person, og tenker at verdien deres I andres øyne hviler på om de arbeider og presterer nok. Sånne mennesker det slitsomt å være sammen med over lengre tid. De prater stort sett om egne prosjekter og om mål de selv har nådd, og alt de må gjøre neste uke. De gir ikke den de snakker med rom eller oppmerksomhet. De tar opp hele plassen selv. Og en full kalender deres målesnor for egenverdi. Jeg har venner som alltid innleder hver samtale og hvert møte med hvor travelt de har det. De opptatt av å formidle at det så vidt de har tid til å stanse opp ved meg. De oser av stress med pust og pes og formidler stress for å gjøre seg selv viktig. De virker redd for at de ikke verdifull nok I seg selv og tror at de må komme med bagasje av hvor viktig de I all sin travelhet for å fremstå betydningsfull. Jesus sa til Martha, «Du gjør deg strev og uro med mange ting.» Han fortalte hun at hun produserte strevet selv. «Du gjør deg strev», sa han. Stresset som pisket Martha rundt hadde hun laget selv. I sitt stress så søkte hun oppmerksomhet for sitt eget arbeid og ønsket Jesus sin medlidenhet for sitt eget strev. Men Jesus avslørte hun. Han ga hun ikke medlidenhet. Han satt ord på at hennes stress var hennes eget verk, og at hennes stress ville dra oppmerksomheten hennes innover mot hun selv I stedet for på Jesus. Han understrekte at Maria, hun som bare satt der med sin oppmerksomhet på Jesus, var den som hadde valgt den gode del. Så ditt stress imponerer ikke Gud,
Og din verdi vil ikke bli bekreftet av Herren med bakgrunn I hvor mye du gjør. Han vil din hvile. Han vil ha din oppmerksomhet mer enn ditt arbeid. Han annerledes enn denne verden rundt deg. Vi kan godt ha mye å gjøre, tungt ansvar, mange oppgaver, men vi ikke kalt til stress. Hvile ment til å være flettet inn som en del av vår ukentlige vandring. En campingbil har med seg sengene på tur. Sneglen har med seg sitt hvilested overalt der den går. Og når Jesus har tatt bolig I oss, så har vi han som Herre over sabbaten boende på innsiden. Han som gir den sanne hvile alltid til stede I oss. Han den som tilbyr pauser I vår travle hverdag. Noen ganger så må vi parkere campingbilen, slippe taket på rattet og så trekke oss tilbake inn I skallet og hvile litt. Vi trenger å gå avsides, vekk fra travelheten, helt innerst I skallet og fylle ned hvilen hos han som mener at vi da velger den gode del. Må det være sånn at når vi treffer andre mennesker så det ikke stress vi oser av, men hvile og tilfredshet. Må vi bære med oss en velduft av at vi lever I en hvile I Jesus, sånn at vi formidler fred til de vi møter og har overskudd til å skikkelig se de. Noe godt sagt av multikunstneren Leonardo da Vinci. Fra tid til annen gå bort, hvil litt, for når du kommer tilbake til ditt arbeid vil din dømmekraft være bedre, sa han. Og han var definitivt produktiv. Visste du at det betyr noe hva vi leser? Det vi tar til oss av informasjon, det preger oss. Derfor det viktig å fylle seg med Guds ord. Og så det også viktig å ta til seg sunn og god informasjon fra media. Som inspirerer og bygger opp. Og som gir innsikt og forståelse. Norge I dag gir deg alt dette. Sånn at du kan forstå deg på den tiden vi lever I. Og være orientert om det viktigste som skjer I Norge, I verden og I Guds rike. I Norge I dag får du lese om vekkelser og gjennombrudd, og møte mennesker som har blitt forvandlet I møte med Gud. Og du kjenner at du en del av det gode Gud gjør. Prøv Norge I dag du også. Du kommer ikke til å angre på det. Nå kan du også bli kjent med Norge I dag. Du kan prøve avisen gratis I 5 uker. Send sms med kodeord PRØVE til 2030 eller ring oss på 55 92 29 00 så sender vi avisen til deg. Alt stoffet I papirutgaven og mye mer også tilgjengelig I vår nettutgave idag.no. Klikk deg inn på siden og prøv avisen på nett I 1 måned for 1 krone. Norge I dag ikke som de andre. Hvis du vil være informert og bli inspirert, må du lese Norge I dag. I kveld så har vi en glad leder I sofaen som har et stort engasjement for menighet. Velkommen til deg. Hjertelig takk for det. Ja, veldig kjekt. Du eldste I menigheten Kristen Fellesskap I Bergen. Og den skal vi snakke om. Men hvem Per Arne Gjerde? Per Arne Gjerde, han 56 år gammel. Han gift med Elin og har 3 flotte barn. Og som du sa, så jeg en av 3 pastorer, eller 3 eldste, I menigheten Kristent Fellesskap I Bergen. Ja. Hvordan, Per Arne, ble du kjent med Jesus? Vel, jeg ikke vokst opp I en kristen familie. Det har ikke vært noe barnebibel eller søndagsskole eller sånn I min oppvekst. Men likevel så det sånn at så lenge som jeg kan huske, så har jeg alltid hatt en tro på Gud. Det har aldri vært et spørsmål for meg om Gud finnes. Og når jeg var liten så reflekterte jeg ikke mye over det. Det var liksom bare helt naturlig, sånn var det. Men så kommer du jo I den alderen hvor det snakker om konfirmasjon og man vokser til, og så det noen kamerater som sier det at nei, vi tror ikke på Gud, og vi skal ikke konfirmere oss, for dette tror vi ikke på. Og da ble det på en måte en sånn bevisstgjøring for meg, og spesielt når jeg skulle være konfirmant, at dette gjør jeg faktisk fordi jeg tror, og det var et alvor for meg I det, og en tro som stakk dypt. Så sånn midt på ungdomsskolen så ble på en måte det en veldig sånn klar kristen bekjennelse, et valg for min del. Og fra det tidspunktet også så ble jeg med I en bibelgruppe,
og har siden vært med i ulike bibelgrupper og kristne ungdomsmiljøer når jeg var ung da. Og det er klart når jeg ser tilbake igjen på den oppveksten, og hvorfor hadde jeg den troen? Ja, det er jo litt underlig. Ja, sant? Ja, hvor kom den fra? Ut av ingenting, sant? Fordi at det var liksom ingen sånn påvirkning som jeg kunne sette fingeren på. Og det som jeg siden har fått høre er jo det at mine besteforeldre på min fars side, min farmor og farfar, de var kristne. Og de bar for sine barn, og de bar for sine barnebarn. Og jeg tror at det har en stor rolle å spille i det at jeg vokste opp og bare visste at Gud finnes, og jeg må leve for han. Ja, tror du det er andre som kommer til tro på den måten? Jeg tror det er veldig mange. Og bare i min familie da, så er det jo slik at min søster, hun vokste opp og fikk den samme vissheten som meg, og er en kristen, og min mor, i kjølvann av oss, tok det samme standpunktet og ville leve som en kristen. Så en familie på fem da, er vi i alle fall tre som har tatt et klart kristent standpunkt. Og så har jeg hørt mange vitnesbyrd om enten besteforeldre som har bedt for sine barnebarn, eller folk som har kommet til tro og som sier at jeg vet det var en bestemor, en bestefar som ba. Ja. Det er fantastisk. Ja, det er det. Og du fortalte meg om en som du hadde snakket med. Ja, altså jeg har jo en kamerat, sant, som tok kontakt med meg fra barne- og ungdomsskolen etter sikkert 40 års lang pause i kontakten, og tok kontakt med meg via Facebook, ønsket å treffes, og fikk dele evangeliet med han, fikk invitert han med på et alfakurs, og han tok imot Jesus, og når jeg får høre hans historie, så er det jo en historie om en bestemor som har vitnet for han, og en bestemor som helt sikkert har bedt for han. Og så, i voksen alder, søker han Gud. Jeg synes det er fantastisk, og det er klart at det inspirerer også oss til å be for de vi har på våre hjerter, og så oppmuntrer det oss til å være trofast og utholdende i bønn, for det at Gud hører bønn. Og det er en oppmuntring til alle de beste foreldrene der hjemme. Absolutt. Som ber. Sant? Det er det. Og jeg tror at det skal bli spennende når vi kommer fram for tronen, og Jesus skal gi oss lønn, og vi skal få høre hvilken rolle ulike har spilt. Jeg tror det er mange ukjente helter som trofast har bedt for sitt nabolag, for sine barn, for sine barnebarn, for familien. Jeg tror det er mange, mange mennesker som er i Guds rike på grunn av det. Ja, herlig. Kristne fellesskap har et flott menighetsbygg midt i Bergen. Fortell oss om menigheten. Kristne fellesskap er en menighet som samler ca. 300 mennesker i løpet av en søndag. Vi startet som en bønnegruppe på 80-tallet, så utviklet det seg til å bli en menighet. Og så vokste vi jevnt og trutt fra det utgangspunktet og frem til der vi er i dag. Vi som navnet sier kristen fellesskap, vi tror at det kristne livet er et liv i fellesskap, så hele forståelsen av menighet som Guds familie, som et fellesskap der vi ikke bare går på møter sammen, men der vi ønsker å være involvert i hverandres liv, det er viktig for oss. Så vi er en menighet med stort mangfold i forhold til generasjoner, i forhold til etnisitet, mange, mange ulike språk og opphav. Og så ønsker vi rett og slett å nå ut med evangeliet, se at mennesker blir disippelgjort og lagt til familien. Ja. Og det er ikke bare menighet i Bergen. Nei, vi er en del av et apostolisk nettverk som heter Kristent Nettverk, så vi er vel i overkant av 20 forsamlinger på landsbasis. Ja. Hva er så kjennetegner kristne fellesskap sine menigheter? Ja, jeg vil jo si det ene er jo det jeg nevner om fellesskap. Dette at vi tror at livet med Jesus er et liv vi lever ut sammen. Så det kan vi uttrykke på litt forskjellige måter, men dette at vi må møtes, vi må komme tett på, vi tror at det er det Gud vil ha. Og jeg vil også si at hele forståelsen av at menighet er selvsagt veldig, veldig bra for oss. Vi trenger menighet, men menighet er også Guds hus.
Det er hans bolig. Og hele visjonen om at Gud skal få den boligen han vil ha, at menigheten, Jesus sier, vil bygge min menighet. Det er hans menighet, det er han som bygger den. Så vi ønsker virkelig at den skal være til behag for han. Og det er klart at da blir det viktig for oss å gi Gud lovsang og lovprisning, fordi at det er han verdt, og det bør kjennetegne oss som kristne. Vi ønsker å være en menighet for han, og da er det viktig for oss å stå på Guds ord og være trofast i forhold til det han sier. Ja, så det er jo noen av de tingene som kanskje kjennetegner oss. Ja. Og hvor lenge har du selv vært med i menigheten? Oi, det er lenge. Det er over 30 år. Så ja, jeg begynner å få noen år på baken. Ja. For ikke så lenge siden så var du på forsiden av avisen Norge i dag. Ja. Og det var i forbindelse med statsstøtteordningen til menigheter. Riktig. Fortell litt om den. Ja, det er klart at nytt av året i år, når vi skulle fylle ut søknaden om statsstøtte, var at vi fikk noen spørsmål som vi ikke har fått før, fordi det kom en ny lov om trossamfunn. Og noen av de spørsmålene går jo litt på opp mot diskrimineringsloven. Og det er klart at det er jo i første omgang opplever vi det som kanskje en kartlegging av hvor vi står i forhold til hva vi tenker om samliv, hva vi tenker om mann og kvinne, hva vi tenker om seksuell orientering, og så videre. Sant? Og det står ganske eksplisitt i det vi spørres om, at vi spørres om dette oppimot diskrimineringsloven. Og så er det klart at per i dag så får ikke det noen konsekvenser, men det er klart at når de spørsmålene kommer i forbindelse med søknad om statsstøtte, så er det vanskelig å forstå det på noen annen måte enn at dette på sikt kan få konsekvenser for statsstøtten. Og det er klart at på ene side så er det ikke en overraskelse, fordi en ser utviklingen i samfunnet. Men det er jo klart at en reagerer jo på det. Ja, og hva spørsmål var det som var ny? Nei, altså de vil blant annet vite hva underviser vi barna. De vil vite noe om det er noen roller man ikke kan ha hvis man er kvinne. De vil vite, er det noen lederverv eller roller man kan ha dersom man er homofil eller transseksuell, og så videre. Andre rekke ting som spesifiseres, som nevnes i diskrimineringsloven. Da er jo det vi tenker når vi får de spørsmålene, for det første er det at vi vil ikke prøve å svare taktisk, fordi at vi står for det vi står for. Så får det få på en måte de konsekvensene det får. Det er jo sånn at det vi svarer er jo det at for å være en leder hos oss, så må du være en bekjennende kristen, og du må tro på det vi opplever som Bibelens undervisning om seksual- og samlivsmoral. Og det utelukker at samboer eller homofil, eller ja, i hvert fall homofilt praktiserende og transpersoner kan ha lederverv hos oss. Så ser vi også det at selvsagt er alle mennesker velkommen på våre åpne samlinger. Så vi svarer veldig rett frem og tydelig det vi tror. Og det er klart at det er nok helt klart et svar som myndighetene vil tenke er diskriminerende. Men det er det vi mener, det er det vi tror, så det får vi stå for. Ja. Tror du menighetsledere kan bli fristet til å på en måte senke standarden sin litt just når de svarer på dette her? Ja, jeg håper inderlig ikke det. Og jeg tror likevel at mange vil oppleve det problematisk. Nå er det jo heldigvis sånn at mange frimenigheter på ingen måte avhenger av den statsstøtten. Altså den er ikke en stor del av det økonomiske grunnlaget. For oss er den rundt 10% av vår totale omsetning. Så det er ikke avgjørende sånn. Men til og med om det hadde vært det, så måtte man likevel stått på det som Guds ord sier. Og så er det jo sånn at det er Gud uansett som er vår kilde, ikke staten. Så dette er ikke en kampsak for oss. Vi er ikke liksom på barrikaden i forhold til dette her, men det er jo sånn at når vi først har en ordning med statsstøtte, så tenker jo vi at det er intolerant, og det er en trussel mot trosfriheten, dersom man
ønsker å presse folk gjennom å holde tilbake økonomi til å mene det som flertallet mener. Vi tenker at i et livssynsåpent demokrati så må det være rom for et mangfold av meninger. Og det jo sånn at kristen overbevisning vil jo noen ganger si noe annet enn det som befolkningen allment mener. Og sånn skal det på en måte være, sant? Og så det jo sånn at det vi står for er klassisk kristenlære. Det millioner på millioner av kristne i verden som mener det som alltid har ment det. Sant? Så vi står for det med all frimodighet, og så for myndighetene gjøre det de vil, har det nær sagt. Hva tenker du når du ser på fremtiden for kristenfolket i landet vårt? Nei, jeg tenker jo det at vi, både i forhold til økonomi, men i forhold til andre ting også, så må vi bare ha blikket vårt på Gud, og vi må ha kildene våre i Gud, og vi har styrken vår i Gud, sånn at om det kommer dit at økonomien tas, og om vi opplever press på andre områder, ref det du og Bjarte snakket om tidligere i sendingen, så tror jeg egentlig ikke at det vil være nødvendigvis en trussel for oss, fordi jeg tror jo det at for kristne i Vesten så er kanskje materialisme, makelighet og lunkenhet noen av de største truslene. Og hvis Gud kan bruke litt press til å tvinge oss på kne, hjelpe oss på kne og søke han av og kilder i han, så tror jeg at vi kommer seirende ut av dette her. Ja. Når jeg pratet med deg i forkant, så var det to ting du hadde på hjertet. Og det ene var alfakurs. Ja. Fortell om det. Ja, alfakurs er sikkert godt kjent for mange, sant? Og det er et fantastisk redskap, synes vi. Jeg har vært engasjert i alfakurs i flere omganger opp gjennom årene. Både alfakurs holdt i et menighetslokale, alfakurs i et hjem i en stue. Fungerer veldig godt på begge arenaer. Har sett en god del folk frelst på den måten. Og nå i de senere årene så har vi i menigheten hatt to alfakurs. Siste har blitt litt forpurret av korona, men det oppmuntrer en å se. Så det er et så bra redskap, fordi at du får gå i en prosess over mange uker, sant? Og du får ta steg for steg i forhold til troen, du får stille spørsmål, du får bygge relasjon, bygget ned barrierer, sånn at vi har sett flere ta imot Jesus i løpet av de kursene vi har, og så har du fått bygget en relasjon med dem, sånn at når de da tar imot Jesus, så er det lettere å følge dem opp. Jeg må si at for meg og min kone sin del, jeg tror kanskje noe av det største med korona, det var det at vi fikk ikke fortsette med alfakurs. Ja. Det var liksom, vi må utsette det. Ja. Så ja, det er et fantastisk redskap. Ja. Og igjen, så er det fellesskapet du snakker om, sant? At det bygger fellesskap i det. Du gjør det, sant? Og man merker det at etter hvert som ukene går, så blir folk trygge og husvarme, og de stiller spørsmål, og det er en veldig høy trivselsfaktor, og samtidig så får du være under Guds ords forkynnelse, du får være under forbønn, og du bare ser hvordan evangeliet har en kraft til å dra folk til Jesus. Ja, og det andre som du gjerne ville løfte fram, det var bønn. Ja, det stemmer. Det er så mye å si om bønn, sant? Men det er klart, det er en kjent kirkehistoriker, James Edwin Orr, som hadde en doktorgrad i vekkelse fra Oxford. Han var baptist. Han sa det at historien er taus om vekkelser som ikke har startet i bønn. Med andre ord, alle vekkelser har startet med bønn. Ja. Sant? Og bønn har jo den effekten at det vekker oss som kristne, det vekker Guds folk. Og vi trenger å bli vekket. Sant? Og det er jo Marie Monsen sitt vitnesbyrd også, sant? At hun sto i tjenesten i Kina, og hun kom på misjonsstasjoner og mante til bønn, og fant ut at de første som ble vekket og gjerne frelst var jo misjonærene. og så sto de i bønn, og så gikk det videre til de ufrelste, sant? Og jeg tror jo vi trenger å se temperaturen i Guds folk
stige. Flammen I hjertene våre må overgivelsen til Jesus må øke seg. Jeg tror jo at bønn gjør det med oss. Bønn får økt vannstanden I livene våre. Og så det jo knyttet noen fantastiske løfter til bønn. At det måten Gud har bestemt seg for å virke på. At han sier, der skal be på denne måten, at la din vilje skje på jorden som I himmel. Så det at vi ganske enkelt kan sette ord på det som Guds vilje og si, far, la det skje. Og så skjer faktisk hans vilje her på jorden. Det jo fantastisk. Så det godt å merke at I Norge, og her I Bergen, så det en økende, sånn, et økende bønneengasjement og en bønnebevegelse på gang I landet vårt. Det har vært over noen år, egentlig, sant? Og du ser mange unge folk engasjert I bønn, og hver uke samles vi som pastorer I Bergen og ber om vekkelse for Bergen. Så det skjer mye godt på den fronten. Ja. I kristenfellesskap så har dere en bibelskole. Det Bergen Bibelskole. Det stemmer. Og vi skal få se en liten film derfra. Det jeg tror jeg sitter mest igjen med at jeg har fått mange nye åpenbaringer. Og jeg har fått brukt mye tid med Gud. Brukt tid I ordet. Og, det veldig bra. Ja, bare blitt mer kjent med Gud, rett og slett. Jeg synes det som har vært spesielt bra måten læreren klarer å undervise og få fram budskapet I Bibelen, og levende gjøre det som handler om disse gode personene som vi kan lese om, og få ut essensen av hva de opplevde, og hva de lærte av Gud. Bergen Bibelskole en skole der du får gått nøye gjennom Bibelen, lest hele Bibelen, og du får lært ganske mye grunnleggende, men også gå djupt I ordet. Og lære hva ting betyr, hva som ligger bak, og så videre. Jeg synes det en så utrolig god kombinasjon av da å holde Bibelen høyt og ha bibelundervisning som grundig, samtidig som man får bygge relasjoner mellom hverandre på en god måte, og lære å leve da livet som kristne, slik at den står grunnfestet når en også ferdig med bibelskolen. Hvem bør gå på Bergen Bibelskole? Alle som har lyst til å gå på Bibelskole bør gå på Bergen Bibelskole. Altså, det en kjempebra Bibelskole, fordi at du får en sånn god mix av solid Bibelundervisning. Vi leser gjennom hele Bibelen det året. Vi går gjennom Bibelens bøker systematisk. Så det et veldig sånn solid Bibelfundament av dyktige, salvete bibellærere. Men så har du også denne siden med praksis. Både I Bergen, ut på gatene, forkynne evangeliet, be for syke, reiser innlands, og du har muligheten for å velge korttids- eller langtidspraksis I utlandet. Og så får du også personlig oppfølging og coaching, mentoring I løpet av året. Så jeg synes det en veldig sånn god mix på Bergen Bibelskole, så jeg kan virkelig anbefale den. Ja, og hvor kan folk finne den? Hvis de går inn på, hvis du googler Bergen Bibelskole, eller legger en bergenbibelskole.no, så finner du frem. Ja. Ja. Kristenfellesskap I Bergen har et godt rykte når det gjelder å inkludere våre nye landsmenn. Hvordan har dere fått det til? Ja, du, det er helt sant. Vi har en stor bredde av ulike nasjonaliteter, så har vi spesielt en ganske stor gruppe med søsken fra Etiopia og Eritrea. Og hvis jeg skal si noe om hvordan vi har fått det til, så tror jeg det henger sammen med vår forståelse av hva menighet Fordi at vi tror jo at menighet enhet I et stort, stort mangfold. Du har mangfold I generasjoner, du har mangfold I personlighet, du har mangfold I etnisitet, mange ulike subgrupper og så videre. Og så tror vi likevel at det en menighet. Og det klart at spesielt for Johans, som den som leder arbeidet I den etiopiske eritreiske delen av menigheten, han en av mine kolleger og medeldste, så har jo forståelsen av at
denne enheten har vært en sånn bærebjelke. Sant? Han liker å si det at når Paulus skrev til menigheten i Korint, sant, den bestod av jøder og hedninger, romere, grekere, slaver, fri. Men han skrev ikke brev til menigheten av jøder eller menigheten til av frigitte slaver. Han skrev til menigheten i Korint, punktum. De var alle de ulike gruppene var en del av en menighet. Og det er en sånn grunnleggende forståelse for oss at Gud vil ha enhet i mangfold. Og da har den forståelsen vært en nøkkel for han og for oss i at vi må jobbe sammen, vi må finne en vei sammen. Og så er det sånn at veldig mange av de som er med i kristent fellesskap fra Etiopia og Eritrea har møtt Jesus etter at de kom til Norge. De er blitt frelst her i Norge. Og det er klart at det har i veldig stor grad skjedd gjennom relasjonsbygging, gjennom praktisk hjelp, hvordan forholder du deg til system og papirer som skal fylles ut, og kontorer som skal kontaktes, og leksehjelp, og masse sånn omsorg og kjærlighet og praktisk hjelp. Og dette her med, kom og se hvordan vi har det. Vær med oss, og bli inkludert. Og i det der, i den omsorgen og den kjærligheten, så har mange gitt seg over til Jesus og blitt en del av flokken. Ja, det var nydelig å høre, og det er på en måte, vi kan lande det hele med at menigheten er for alle. Menigheten er for alle, ja. Yes. Du, tusen takk, Per Arne Gjerde, for at du ville være gjest i studio hos oss. Tusen takk for at jeg fikk komme, veldig hyggelig. Ja, da får vi Guds ord med Bjarte. Som man reder, ligger man. Det er det noe som heter. Vi har så lett for å tenke at man får som fortjent. Eller det går en nemesis gjennom livet. Sånn tenker vi, og det er også vår erfaring. Det er den grunnen til at veldig mange unnlater å komme til Gud med livene sine. Erkjennelsen av at man har syndet mot både Gud og mennesker, gjør at mange ikke tør å komme til han. Man er redd for å få som fortjent. Det gjennomsyrer måten mennesker tenker på i alle kulturer og alle religioner. Det er som om vi sleper rundt på et problem vi aldri blir kvitt, nemlig vår egen synd, vårt eget svik, våre egne nederlag. Og i mange religioner så er livet en kamp for å gjøre opp for alt det gale man har gjort. For å ofre og lide og arbeide seg frem til å bli verdig, til å bli godtatt, og til å få en fot innenfor døren til paradis. På dette punktet er evangeliet om Jesus en revolusjon. Og den ble varslet av profeten Jesaja allerede i Gamle Testamentet, lenge før Jesus ble født. Jesaja sier det sånn, «Vi for alle vil som får. Vi vendte oss hver til sin vei. Men Herren lot den skyld som lå på oss alle ramme han.» Når Jesus døde på korset, var det slutt på strevet. Slutt på offringen. Slutt på å dra seg etter håret for å finne nåde. Herren lot skylden ramme han. Og derfor sier vi gjerne at din skyld er betalt. Jesus har gjort opp for alt det der som vi slepte rundt på og aldri ble kvitt. Straffen ble lagt på han for at vi skulle ha fred, sier Jesaja. Det er så mange mennesker som ikke har fred. De kjemper og kaver for å finne det, men finner det aldri. Forklaringen er ofte at de går og sleper på skyld og skam, nederlag og håpløshet. Men de gode nyhetene fra Jesus er at fred er å finne. Straffen er lagt på han. Herren lot den skyld som lå på oss ramme Jesus, og da gjorde han opp en gang for alle. Og så åpnet han veien for oss til å komme til han og legge disse byrdene av. På den måten slipper vi å få som fortjent. I stedet for å få igjen for våre synder, så kan vi få nåde og hjelp. For noen er det for godt til å være sant. De våger ikke å ta imot Guds gode gave, men går til grunne i sin egen skyld og skam, og tenker at de får som fortjent. Men takk Gud for at vi har en redningsmann som tok alt på seg, for at vi skulle få fred.
tusen takk for andakten, Bjarte. Det er jammen godt vi ikke får som fortjent, men at Jesus har tatt straffen for oss. Ja, og vi er ved veis ende, men det gjenstår å si noen viktige ting. Ja, for dersom du har lyst til å følge med på det som skjer med kristenfolket, både i landet, i Norge og i utlandet, så bør du få avisen Norge i dag hjem til deg. Og det gjør du ved å sende en SMS til 2030, og så skriver du prøve, så får du avisen hjem i din postkasse gratis i 5 uker. Vi er også på nett selvfølgelig. Du kan gå inn på idag.no. Der oppdateres nyhetene hele dagen. Og der får du altså siste nytt, og du kan se alt innholdet vårt her fra TV-en og podcasten vår og alt. Og der, det meste av det vi snakket om der er gratis. Noe av det stoffet er bak betalingsmur, og du får tilgang for bare 1 krone den første måneden. Og så er det veldig gøy hvis du henger deg på vår Facebook-side. Da må du søke på Live fra Bergen, så finner du den der. Så er det veldig kjekt hvis du skriver til oss og kommenterer ting, det liker vi, og har kontakt med deg. Ja, og vi skal straks ha med oss Per Arne Gjerde på Facebook Live. Fortsette samtalen vår der med litt lavere skuldre enn på direkte sendt TV. Så det blir veldig flott. Vi er tilbake her neste uke, samme tid og samme sted. Takk for nå.